bilde av en venn. Ser ham i erindringen, ser ham i en fiskerhatt, ser ham fange fiskenatt. Men han har ingenting med den urolige beretningen om Bergeland og Velhaven, begge tos beskjedne venn. For samme hva de sa, og samme hva de ba deg om, så sa du ja. Det var det samme var. Herre var ditt navn, Camilla var en havn. Du trøst de søkte til, ikke alt går som du vil. Det var den andre mann, Johan Sebastian. Hun hadde øye til, ikke alt går som hun vil. For samme hva hun sa, og samme hva hun ba, så sa han alltid nei, og gikk en annen vei. Gikk en annen vei. Imellom dem gikk du, alt mer grann i hu, med brev i tur-retur, i solskinn og i sur. Novembervind og du ble stadig mer sjalu. For samme hva du ga, og samme hva du sa, så sa hun alltid nei, og så en annen vei. Til slutt tok du gevær, og gikk i skogen der. Ditt sinn ble stemt til fred, du hadde hunder med. Hva sa du til dem, venn? Det vet jeg ikke, men du bød dem bli igjen, klatret opp i skråningen. Og samme hva de sa, og samme hva de la, i handlingen så skrudd, det var et nådeskudd. Lysten og liderlig går jeg stivbent, uridderlig til døren på skammens hus. Ganske moralsk konkurs. Jeg må ha den svimle rus inne på skammens hus. Om det er dårlig vær, om jeg er døden nær, jeg går på mine knær til det som finnes der. Går helt uklanderlig, trofast, ukentlig til døren på skammens hus. Den åpner og lukker de i godt og dårlig vær. Om de er døden nær, de står på sine knær og mottar det som er. De kan aldri gå konkurs. De selger forventningsrus. Hvis krisen nærmer er, og den er pekuniær, jeg ber på mine knær om det som finnes der. Når døren har lukket seg og horene hilser hei, da villig betaler jeg for det
tilbyr meg. Jeg må ha en svimmelrus inne på skammens hus. Di, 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 di. Den beste bilen i verden den som han har nå. Du skulle bare se, motoren ville gå. Eldar, Totenslagers, trippel-LP, i handelen nå. Det skal forsyne meg mye til, for skogens kjentmenn å gå seg vill. Men stien bak meg når ble den slik? Det et svik, et usselt svik. Men deilig å stå sånn og puste i bakken med solen i nakken og lerken til hånds. Langt unna fjorden og arbeid og broen i Nordmarkens skoger med tiden til lån. Langt unna kausjonister og brødre og prokurister, bakken under meg rister, men det gir jeg fanden i. Tankene går om henne som var mitt lys der fremme. La brenne, vind stødig renne, la demonene slippe løs.